Ian. An introduction to myself. I'm Piers Foreman, principal consultant and the cloud architect at Everi. My details are on the slide, first slide or second slide. I'm going to be joined today by Anders Eide, Azure MVP, who's going to talk about Azure infrastructure and platform as a service and identity. And by Frode Riise, who's going to talk about collaboration. Straight into the first slide, basically all of us were at Ignite in Orlando for the Microsoft Ignite conference or convention. Much too big. It took about 25 minutes to walk from one side of the convention center to another. A massive keynote from Satya Nadella, the leader of Microsoft, where he highlighted the main themes, if you like, for the next few years in his view, which is mixed reality, cognitive and artificial intelligence. And he brought up the potential of quantum computing, quantum chips, a new form of processor, which would, in his view, help us process artificial intelligence programs in a lightning and parallel fast way. I'm going to concentrate a little bit on the future, if you like, the AI analytics is there. It's not just the future. We're doing a lot of stuff today with analytics, with big data, and there's more and more data coming into companies. I'd just like to start by, for those of you that who are not experts in this area, giving a quick overview of the picture today as regards Microsoft and the competition. Basically, operational data, the data that, if you like, backs up your daily programs, today is divided into two main categories. I don't know if any of you have experience with the SQL programming language, database language, but it is the traditional way, a relational database which connects one table to another, supported in Azure by Azure SQL database, has been not superseded but joined by a second model which can deal with more unstructured data that we often find in today's world. JSON format, documents, XML files, and that type of thing. And Microsoft's new offering this year, and talked a lot about at this conference, is something called Cosmos DB, replacing Document DB, which is a globally managed, or you don't have to worry about the servers behind it, a globally managed database, which I'm going to talk about in a second. Data Warehouse has been joined recently by Data Lake. There were some announcements around that, where you can, in a cheaper fashion, store and dump log data, data from IoT devices, data from your operational systems. There are open source frameworks, which Microsoft support in the HD Insight. These are, again, matched by Amazon and Google in different ways. Machine learning is Microsoft's platform for training computers to recognize, from the large amounts of data, recognize patterns and make predictions and trying to create some kind of semantic understanding. Stream processing is related to the IoT devices that we have today, and the increasing amount of data, and it allows us to not just dump data from operations, but stream in real time data in from the different devices, the different systems that we have, so that we continually update and build up what is a massive amount of information. And finally, management of these devices and ways, new ways to easily ingest more and more data, because the more data you get into these systems, the better in the last analysis machine learning will become. And at the top there, I've noted some of the new things from Ignite. The batch AI just come out. What this gives you in the cloud that you don't have on premise is the ability to massively scale large amounts of processing, graphical processing power. Use that for machine learning and then scale it down so you save money and don't use that. You would never be able to afford that kind of capacity in the long term on premise, but you can afford it for half a day in the cloud and then get rid of it. And that's the beauty of cloud computing. Also mentioning anomaly detection, which was announced. This is if you like, a way of checking the streaming data for
add data on the way into the machine learning. Java support is announced for the IoT hub. Now I'm going into detail, so it depends on how much you know the products, but we can tell you more about these new announcements around machine learning, stream analytics, data lake, if you contact us after the meeting or in the future. SQL 2017 was announced earlier. It was highlighted at the conference. They have now support for Linux and Docker containers. Microsoft's no longer a Windows company. They're a cloud company, and they support Linux through and through, and it's showing up in almost every product. They also support graph databases, which is a new form of database, a NoSQL type database. And in a nutshell, and I'm cutting down this presentation to 10 minutes instead of 25, but the graph databases help you deal with, if you like, non-obvious connections and many-to-many relationships that we have today that aren't structured and relational in the old sense. The Cosmos DB, big news for in the database world from Microsoft, is a multi-model SQL, sorry, database, which deals with and can, if you operate in all the NoSQL models, including graph databases, document databases where metadata is extracted from unstructured documents, and key values where blobs are, or JSON files are, if you like, indexed. And it's quite big news. It's elastic, it'll scale out, so you don't have to worry about your database teams and how many servers you require. It's and this is quite big. It's come from Google as well, and Google Spanner. It's a database you can, it's a NoSQL database, but a database you can also apply strong consistency to ACID transactions. So you group a number of transactions and don't commit them or make them readable until they're all committed, and then you have if you like an integrity in a database. It has a global distribution, so that if you want to move data immediately to another region or define the regions the data is kept in, you can do that instantly. Data lake is a cheaper form of storage. It's a bit like just dumping files in blob storage, but supports data lake analytics, which allows you to combine SQL and programming languages to, for example, extract data with an SQL query and then process it, perhaps through a cognitive system, extracting information from an image, perhaps, and then combine that programming language with the SQL queries. They announced support for Apache Parquet, so those of you who are into this area know that that's an important standard in the Hadoop and open source world. And another important announcement from Ignite was the support for security firewalls around blob storage. So you can now trust and know that your data is kept securely in blob storage with firewall support, and AP can only be accessed by on-premise. We have machine learning. We have lots of support for Python. We had lots of stuff about quantum computing, which I haven't got time to go into now. That's a thing for the next few years, new chips. And quickly on to Microsoft 365. We have the opportunity of joining devices to a domain now in the fall update with no connection to the domain. You can do that from anywhere based on the device ID. You have conditional access for sites. You have the death of PGP and S/MIME because of Exchange. Being able to encrypt and share with Gmail accounts. And now I'll hand over to Anders. I've run out of time. There's so much more to tell you, and you can contact me or Karen later on, and we can go more into the projects we're doing in the area of big data, cognitive, and AI. Thank you very much. Thank you, Piers. Anders? Oh, yes. Oh, well.
Så hold på hatten, folkens. Dette går fort, men som sagt innledningsvis, hvis dere ønsker presentasjonen og mer samtaler med PIL, så er det bare å ta kontakt i evalueringsskjema. Yes, thank you very much. Flott. Skal vi se, ser dere skjermen greit nå, eller? Et lite øyeblikk der. Skal vi se. Det står connection is not established hos oss. Det har vi jo ikke tid til. Nei, jeg har ikke tid til. Se, nå prøver jeg en til. Hva med nå da? Ok, sånn ser jeg, prøver vi da. Vent litt da. Står det noe loading? Ja, det går ikke. To sekunder. Anders, skal Piers vise dine skjermbilder? Ja, jeg tror han gjør det. Ja. Så han skal gjøre det. Så stopper jeg delingen. Shall I, okay, so you want me to share the slides? Yeah, please do. How's the video? It looks like it's freezed on my screen. Yeah, you don't have any video either, so you have to be without video. Ah, that's so typical. Yes. Men du har gamle slides. Ta så oppdater sliden fra Teams. Skal vi hoppe til Frode Rislo i mellomtiden? Ja, ta Frode først, og så skal vi på. Så kan du restarte klienten din. Det er alltid smart. Det er alltid en smart triks. Frode, er du klar til å ta over? Yeah, I think we have a little bit of a network problem here. Da er jeg klar til å ta over, vet du. Flott det, Frode. Snurr over. Bare vent på det laster. Vi ser skjermen din. Veldig bra. Ok. Ja, da... Piers, han snakket veldig mye om det som ligger litt lenger nede i strekken, og det vi på mange måter gikk i gang med å se på underliggende. Nå skal jeg prøve å snakke om en del av de tjenestene som ligger litt øverst, og det var fryktelig mye nytt der også. Dette går under det som vi kaller collaboration og productivity. Den store samhandlingsflaten til Microsoft, det er jo den store nye samhandlingsflaten til Microsoft, det er jo Microsoft Teams. Det var selvfølgelig veldig mye nytt der, men det store nye er jo selvfølgelig at Skype for Business Online smelter nå sammen med Microsoft Teams. Det vil si at Skype for Business Online forsvinner og går rett inn i Microsoft Teams. Dette er da en preview på hvordan kontakten i Skype for Business er da smeltet inn i Microsoft Teams. Skype for Business on-prem vil fremdeles eksistere, og det kommer jo faktisk en ny Skype for Business server 2019 nå, i slutten av 2018, som Microsoft pleier å gjøre. I tillegg så var det selvfølgelig en masse andre type nyheter i forbindelse med Microsoft Teams, men derfor er det heller bare spør, for det er masse andre å ta her nå. En av de andre store tingene som Microsoft introduserte var Bing for Business. Og det egentlig bare kort handler om, det er jo at du skal kunne nå bruke Bing for å søke i dine corporate eller virksomhetsdata. Og sånn det sånn cirka kan se ut, er jo at du gjør et søk i Bing, og her er det da kommet resultater fra Groups i Office 365. Skifter litt gir. SharePoint. SharePoint var det jo som egen plattform, var det veldig, veldig mye nyttig.
En av de store tingene nå jo at de ser jo at når virksomheten oppretter en hel rekke med share på en site, så har det litt utfordringer med å koble disse sammen. Det som nå kommer en overbygning som de kaller hub sites. I en hub site så kan du da connecte både team sites og de nye communication sites sammen med en felles navigasjon, en felles branding og en felles utlistning av innhold av type nyheter og aktiviteter. En annen ting som dere som har brukt SharePoint Underneath har jo lagt merke til nå at det de nye moderne sitene som Modern Team Site og Communication Site, de er veldig flotte. Og de er veldig moderne, og de går rett inn i forhold til å kunne vises på mobil og alt dette. Men det er veldig lite du kan gjøre med det. Det som kommer nå en mulighet for å også kunne tilpasse når man oppretter et område eller en site. Så nå den da muligheter til å generere lister, sette en forside, gjøre en hel masse tilpasninger. Det kommer nå utover i starten av neste år at man kan gjøre det. Power Apps og Flow, det kommer bare mer og mer. Det som nytt i forbindelse med, for så vidt først og fremst skjer på nå, men også etter hvert OneDrive, jo at disse formene, altså når du for eksempel tar opp et listelement og kikker på innholdet av det, så kan du nå bruke Power Apps til å lage rike opplevelser rundt det. En annen ting som har vært veldig irriterende for veldig mange sluttbrukere, og egentlig en liten i tall, men utrolig verdifull, at delopplevelsen nå blir likt overalt. Deler du fra fileksploren din, deler du fra Word, deler du fra Excel, deler du fra SharePoint, så vil alt se ut med samme type dialog. Og det en enorm forbedring. I tillegg deler du med eksterne brukere ut av Office 365-verden, for eksempel til en Gmail, så det nå snart slutt på at du må ha en Microsoft-konto, en hel masse frem og tilbake som ingen egentlig skjønner hva. Nå får du en one-time password-kode som du da kan putte inn, og så kan du se det dokumentet som er blitt delt til deg. En enorm forbedring. En annen utrolig kul ting at søket som nå på mange måter bygges inn både i Teams, SharePoint og OneDrive, kommer til å ha mye mer kunstig intelligens. Her et eksempel på et søk som gjort på sushi, om man har søkt i bilder, og på en kvittering så står det sushi, og da får du treff. Også en utrolig kul feature som kommer nå. Multi-geosupport, både først og fremst nå, først kommer det til OneDrive, så kommer det til SharePoint. Support for å spre hvor du faktisk har dataen dine hen. Dette eksempel på OneDrive. Her det da en OneDrive som på mange måter skal legges i Nord-Amerika. Ser det litt lenger ned på skjermbildet, så ser det at det en arbeidstaker her som da har sin OneDrive i Europa. Det kommer også mulighet nå for at sluttbruker selv kan rulle tilbake først nå OneDrive etter hvert SharePoint, og da det 30 dager. Og sånn de ser for seg at man på mange måter har bruker versjoneringer som ligger, og så bruker man en slider for å rulle tilbake OneDriven sin og etter hvert SharePoint. Dette gjelder den nye versjonen av OneDrive som nå kommer nå 17. oktober med Windows-oppdateringer, og det at nå kan man se alle filene sine i OneDrive. Man trenger ikke at det laster ned på PC-en sin. En del har veldig mye i OneDriven sin, og dette eksempel som viser at her i OneDriven så det 3,73 terabyte med data, mens på disken så det ingenting, for det ingenting som lastet ned. Men jeg kan se alle filene mine for det. Også har hva i Windows 8 blitt tatt bort, nå kommer tilbake, en veldig stor forbedring. Helt til slutt så tenkte jeg bare skulle ta litt grann andre ting også, som ikke vi rekker å snakke så mye om i dag. Dynamics, veldig mye rundt forretningsapplikasjonen til Microsoft. Rekker selvfølgelig ikke å si så mye om det. Men jeg vil gjerne si to korte ord om Talent, som da HR-modulen. Og det de viste der borte var to spennende apper som ligger i HR-modulen.
Og det går på det å rekruttere ansatte folk, og det går på å onboarde folk. Dette er da et bilde fra den attraction som den heter, det å ansette og rekruttere en person. Veldig, veldig fin flyt, veldig flotte skjermbilder, veldig lette skjermbilder som nå kommer inn i denne modulen. Og dette da dette er da et bilde du som skal rekruttere ser. Her ser du da et bilde som hvis jeg søker på en stilling i en virksomhet som bruker dette, så kan jeg logge meg på med LinkedIn-ID-en min, og så vil jeg på mange måter kunne følge den prosessen dette selskapet har mot meg via en stegvis visning. Når personen eventuelt er ansatt, så er det jo selvfølgelig, da går du rett over i en tjeneste som heter onboarding, og der er det selvfølgelig mulighet til å legge opp en hel masse oppgaver for å kunne følge personen første dag og litt videre når personen starter. Eller så har du et personkort. Her vil det være enormt mye informasjon, og det som er litt morsomt, det er jo at de ønsker nå at hvis du oppdaterer noe av den informasjonen, så skal det kunne reflekteres direkte, for eksempel i Azure-AD. Helt til sist, mye rundt GDPR. Rekker selvfølgelig ikke å snakke om det i dag, men veldig mange av de verktøyene som allerede ligger i Office 365 vil kunne gå inn og kunne brukes i forbindelse med GDPR. I tillegg så vil Marcus nå rulle ut en rekke nye tjenester, blant annet en helt ny dashboard i Office 365 som du kan følge opp GDPR compliance-reisen din. Yes, Karin, da kan jeg ta over igjen. Fantastisk, Frode. Dette her synes jeg er utrolig spennende. Anders! Pils deler nå skjermen sin, så fort du ser den, så regner jeg med at du kan starte på din del. Flott. Og vi er tilgjengelig etter klokken 9 for spørsmål, så jeg antar at det er noen spørsmål. Ja, det er i hvert fall ganske mye nytt. Det er ikke alt vi har fått med oss her i hele tatt. Jeg har to slides først, hvor vi går gjennom litt sånn overskriften og litt hva det er for noe. Og så hvis vi har tid til slutt, så går vi inn litt på et par fokus slides. Men hvis vi begynner med identity, da. En av de tingene Microsoft lanserte var det som de kaller for Microsoft Compliance Manager, som er en tjeneste hvor du har mulighet til å få et ganske fint dashboard som viser deg hvor compliant du er i henhold til forskjellige, for eksempel ISO-regler eller GDPR og så videre. Ja, Pius fikk det til og med opp her. Det er helt fantastisk. Så bare innenfor Office 365, Azure Dynamics og så videre, så vil du da på et ganske enkelt vis få en oversikt samt hva du må gjøre videre for å eventuelt komme i et compliance-nivå. Vi skal gå tilbake til oversikt-sliden. Noe annet som kom, og som er blitt etterspurt ganske mye, er det som heter Storage Firewalls. Det er rett og slett en firewall som vi setter foran storage accounts i Azure, som gjør at vi da kan for eksempel begrense hvilke sites, IP-adresser og så videre som skal få lov å nå storage-kanten i hele tatt. Tidligere så hadde vi mulighet til å styre dette her med aksesskontrollregler, men nå har vi også da muligheten til å håndtere dette her på nettverksnivå. Andre ting som er nytt er Application, Managed Application Service Catalog. Det er en tjeneste i Azure som gjør at sentral IT kan definere hvilke type applikasjoner og tjenester som de ansatte har mulighet til å deploye i Azure i det hele tatt, og dermed sørge for at du er i henhold til de retningslinjene som er satt opp på organisasjonen din. Så dermed så er det mindre risiko for at det blir et anarki av forskjellige tjenester i skyer hvis vi slipper folk inn med ordne rettigheter. Andre ting er Hybrid Security med Azure Service Center. Azure Service Center er en tjeneste som går inn og analyserer alt du har kjørende og sjekker hvorvidt du har sikkerhetssvakheter eller designfeil som gjør at du er potensielt eksponert. I tillegg så vil den tjenesten kunne avdekke hvis du er kompromittert og noen har kommet inn i systemet ditt. Den har nå fått en hybrid story også, så vi kan faktisk koble dette her ned i datacenter on-premises og ha kontroll. Microsoft Azure DDoS Protection, det er ikke
det sånn nødvendigvis helt nytt. Det har alltid vært DDoS protection. Det som nytt der at det kom en standard tier. Der har du muligheten til å fintune DDoS policyen inn mot tjenesten som har kjørens i Azure, og dermed unngå at for eksempel en DDoS policy slår inn på tjenester som egentlig skal takle det. Andre ting er Azure Policies. Det henger kanskje litt sammen med servicekatalogen, men Azure Policies setter du opp at det er for eksempel kun innenfor en gitt region sluttbrukeren har mulighet til å deploye den gitte tjenesten. Eller det kan være at de kun har lov å bruke den ene storage-typen, eller kun har lov å bruke en bestemt størrelse på virtuelle server og så videre. Litt ned igjen på desktoppa. Microsoft Intune kan også deploye PowerShell og exe-file via MDM. Det har vært en stort savnet tjeneste i de siste to årene når vi holdt på med Intune og Windows 10. Så det er for oss nå at vi skal kunne få løst ganske mange ting som vi måtte være meget kreative for å komme oss rundt i ettertid. Microsoft Defender ATP og Auto Remediation, den har jeg en liten slide på. Den tar rett og slett jobben som konsulenten som eventuelt hadde fått en virusmelding. Altså han tar jobben ifra den da. Han går ut og fikser ting automatisk, og kan også legge på tette sikkerhetshull da, som blir avdekket på klienten. Sånn at han, hvis det kommer et virus inn, så går han automatisk ut og fikser det på resten av maskinen for å unngå at det blir spredt videre. De siste tre minutterne, da er det Azure Pass og IAS. Og her har det også skjedd ekstremt mye. Jeg har prøvd å hente ut det som er mest interessant, i hvert fall i mine øyne, og det er for eksempel Azure Cost Management. Det som har vært en pain tidligere er å klare å estimere hvor mye ting koster, og kunne gi et godt priseksempel på hvor mye det vil koste i fremtiden. Cost Management tar dette her litt videre og hjelper oss med å gjøre kostbildet bedre i forhold til de tjenestene vi gjør. Så han går inn og analyserer hva vi har, og kommer med gode eksempler, eller gode anbefalinger på hva vi bør gjøre for å redusere kostene eller optimalisere tjenesten. Azure FileSync har jeg også noen bilder på, den kan vi komme litt tilbake til etterpå, men jeg kan først, ja, jeg kan ta med en gang. Azure Files er SMB-sjef i skyen. Det har vi hatt ganske lenge, men det som er nytt nå er den synktjenesten, som gjør at du kan synke storage-accounter når den kommer i GA på tvers av regioner, men du kan også synke filserverer som er lokalt on-premises, opp til skya og ut i andre branch offices i organisasjonen din. Den gir også mulig tiering og dermed også backup av filserveren. Så det er, hvis dere kjenner til DFS, så er det en ny variant av DFS direkte i skya. Hvis vi går tilbake til oversikten, Piers, så har vi også Azure Availability Zones, som er mye det samme som Amazon har. Det at du har muligheten til å sette opp high availability på tvers av datacenter i en region, i stedet for at vi tidligere måtte sette opp high availability på tvers av regioner. Da, ja, det er den her, ja. Så hvis da et datacenter i regionen går ned, så slipper vi å feile alt over til en helt annen region, for eksempel fra Vesteuropa til Nordeuropa. Nå får vi da muligheten til å feile tjenesten over i et datacenter som er i samme region, og som da ikke går på bekostning av latency og eventuelt sånne ting, som er grunnen til at vi har valgt akkurat den regionen for tjenesten vår. Når vi skal gå tilbake til overskriften igjen, så skal jeg løpe full fart igjen på overtid her. Azure Functions kommer til macOS og Linux, det vil si at brukeren, utvikleren, kan nå sitte på sin egen macOS-enhet og Linux-enhet og faktisk utvikle Functions. Da slipper de å sitte rett i nettleseren, og vi kan teste aktivt lokalt uten å måtte være avhengig av å laste opp koden sin helven. Azure Databox er en tjeneste for offline data migration, så da får du rett og slett en fysisk boks sendt av Microsoft, så du plugger i datacenteret ditt, og kopiere dataen over og shippe tilbake til Microsoft. Use case der er hvis du har for eksempel flere terabyte eller petabyte med data, som du da skal shippe. Da vil det typisk tatt dager, uke, kanskje måneder over vanlig internett. Med databox så kan vi da redusere det til en god uke. Rett og slett på grunn av at det tar tid å shippe.
Azure Migrate er en assessment-tjeneste som analyserer miljøet ditt og gir deg en oversikt over hva som må håndteres hvis du gjør en lift and shift migrering til Azure. I dag så er ikke den koblet inn mot Azure Site Recovery, men det kommer. Så det vil si at etter du har gjort den assessmenten, så vil du da egentlig kunne klikke på en knapp som sier migrer, og så håndteres resten helt automatisk. Og du har da muligheten til å teste, og du har mye mer trygghet på at den lift and shift jobben du gjorde, den er vellykket på første forsøk. Planet Maintenance, det er en bedre innsikt i når Microsoft gjør maintenance i sitt datacenter som påvirker din infrastruktur. Da vil du i konsolen kunne se, og ikke minst få en varsling, på at du kanskje bør gjøre din maintenance nå med en gang, sånn at du får feilet din miljø over på et nytt rack, slik at du får en sånn at du ikke får en ukontrollert failover når Microsoft selv gjør det. Så til slutt, Azure Stack, den er shippet, og Dell, HP og Lenovo har nå systemer som kan kjøre Azure Stack. Og vi i Evry sitter og trommer fingrene i bordet nå og er superspente på å få våre egne racks, sånn at vi har muligheten til å levere Azure Stack til dere. Så vi kommer til å levere Azure Stack fra Gjøvik, Stockholm og Stavanger i løpet av høsten nå og tidlig neste år. Sånn, det var min løpetur gjennom det aller mest hotte fra Ignite. Og er det spørsmål, vær snill og ta kontakt. Så hjelper vi med en gang. Takk.